Madcap spiller ikke spill. På tide å leke. Powerplayers, jeg klar. Disse lekteheltene slår seg sammen for kamp. Figurene har hver sine individuelle krefter. Axels motorsykkel kan endres til offroad. På tide å sette Madcap ut av spillet. Powerplayers, game on! Powerbands, løft lokket og lav opp kreftene med ekte lys og lyd.